Nå blir studielånet dyrere enn huslån. Regjeringen øker renta for å få budsjettet til å gå opp, mener Arbeiderpartiet. SV forlet forhandlingene om langtidsplanen for Forsvaret. Senterpartiet åpner for å sende hele planen tilbake til regjeringen. Er håpet om et bredt forsvarsforlik i ferd med å rakne? Det kommende kvarteret er fritt for både skattelister og dopinglister. Vi starter med studielånsrenta. For fra nyttår kommer mange boliglån til å være billigere enn studielånet. I alle fall hvis regjeringen sitt budsjettforslag går gjennom. Der ligger det forslag om å heve studielånsrenta med 0,35 prosentpoeng. Bjørn Haugstad fra Høyre, statssekretær i Kunnskapsdepartementet. Hvorfor er det egentlig behov for å legge på renta? Det er en del av en samlet pakke. Vi skal bruke 600 millioner kroner de nærmeste årene på å øke studielånet til 11 måneder. Og så tar vi noe av det gjennom å ha en meget beskjeden økning av studielånsrenten. For å illustrere litt, en som sitter med en femårig mastergradsutdanning vil, når vi er ferdige med dette, sitte igjen med å ha fått 50 000 kroner mer gjennom studietiden, så vil han eller hun, første året de skal tilbakebetale, oppleve at de må betale 585 kroner mer per år. Men tallbruken din er interessant, for nå sier du dere skal øke studiestøtta med 600 millioner de nærmeste årene, men dere skal ikke øke den så mye kommende budsjettår, og kommende budsjettår så øker dere studiestøtten med 140 millioner. Dere henter inn 100 millioner mer i øka rente. Det står ikke i forhold til hverandre. Det er riktig at vi tar denne økningen nå, men vi synes det er uryddig å skulle holde på med å øke renta og gjøre andre ting år etter år, så vi tar den egen bidraget fra studentene selv. Eller ikke studentene, men de som er i en tilbakebetalingssituasjon, det tar vi nå, og så tar vi innfasingen av dette over fire år, okay, som er avtalen i Stortinget, og som er det studentene har forventet. Ok, så 0,35 opp nå, og så lover du at den blir stående, er det det du sier da? Ja, den ligger nå under den såkalte normrenta som Finansdepartementet setter, som er som gulvet. Men over markedsrenta. Og der kommer den til å forbli. Vel, markedsrenta får noen type lån, men det er ingen som ville skaffe seg et studielån i det åpne markedet på de betingelsene man får et studielån, for det har helt egne sikringsmekanismer. Du trenger ikke å stille sikkerhet i det hele tatt. Du får betalingsutsettelse hvis du ønsker det inntil tre år. Du får kan få tilbake på avskrevet både renter og lån hvis du blir varig ufør, for eksempel. Så det er noen sikringsmekanismer i Lånekassen som er helt unike. Marianne Aasen, du sitter i utdanningskomiteen for AP. Disse sikkerhetsmekanismene, de forblir. Hvorfor er det da så problematisk å legge litt på renta på studielånet? Nei, regjeringen her gir jo 11 måneders studiestøtte til press fra Stortinget, og det er bra, men de tar det jo igjen med den andre hånda. Og det er ikke en del av det som ble avtalt i Stortinget, i og for seg. Ok, så det er et avtalebrudd? Nei, vi har jo ikke gjort en avtale som sånn, så det, men det som kanskje er, eller er poenget her da, er at Norge bygde jo opp etter krigen en fantastisk ordning, nemlig Statens lånekasse for utdanning. Og det er helt riktig at det er noen viktige fordeler med det, at du ikke, det er avdrags- og rentefrihet under studiet. Du trenger ikke noe sikkerhet for å ta den opp. Og det går til livsopphold i motsetning til de fleste andre lån. Men det som har vært viktig er at vi har en forutsigbarhet rundt disse betingelsene, inklusiv renta. Og renta har alltid vært hovedprinsippet, at den alltid har vært lavere enn renta i markedet. Nettopp for at vi vil som stat at flere skal ta utdanning, og dette skal være forutsigbart over tid. Så han bryter et prinsipp her da? Ja, og det har vært et par unntak. Og det har vært når endringene i renta har vært kraftige og skjedd veldig raskt, for da har ikke staten klart å følge med de ordningene som han har hatt. Så i 2009 for eksempel, under finanskrisen, hvor det var mye turbulens, så var renta høyere i lånekassa, men jevnt over så har den jo hele tiden vært lavere. Og litt treghet i systemet. Ja, hva er oppsiktsvekkende? At man salderer. Det er jo det man egentlig gjør. Man må finne penger. Det har åpenbart regjeringen vanskeligheter med, selv om de bruker veldig mye oljepenger til akkurat dette formålet, og okay. Det er Arbeiderpartiet kritisk til. Haugstad. Altså, noe som er interessant her, eller det er flere ting som er interessant. Første er at Arbeiderpartiets engasjement for studieøkonomien, den begynner 9. september 2013.
Frem til det så har de hatt makten i 8 år og gjort veldig, veldig lite. Vi måtte øke antallet studentboliger, som et veldig viktig bidrag for studentøkonomien. Vi har også hvert eneste år, vi har sittet i regjering, økt studiestøtten utover forventet prisvekst, sånn at studentene nå sakte men sikkert har tatt inn på andre grupper i samfunnet, så de får et regjeringsinitiativ, 3400 kroner mer i måneden. Men dere bryter et prinsipp, sier Åsen, når dere da finansierer dette med å legge på renta. Er du komfortabel med det? Jeg er overhovedet ikke enig at vi bryter noen prinsipp. Prinsippet er at vi ligger under det som Finansdepartementet kaller normrenta, som en størrelse som alle politikere kjenner til. Og der skal den fortsatt ligge. Så dette et lån som ligger langt under det du kan få i markedet. Så det jo ikke Stortinget som har presset på dette. Det jo ikke Arbeiderpartiet som har presset, altså, som har hatt noe som helst innvirkning på at vi nå får 11 måneder. Det regjeringspartiene i Stortinget i samarbeid med KrF og Venstre, som i forhandlinger kommer frem til at det skal vi prioritere, og det gjør vi. Åsen, det ikke greit om vi finansierer dette øka studiestøtte med at vi som 40 år får en liten større utgift da? Jo, men først må jeg bare si det med 11 måneders studiestøtte, det var jo for at det var jo ikke flertall i Stortinget for noe annet. Sånn at, det var vel en kamp fra studentorganisasjonene når dere regjerte, for å si det forsiktig. Jo, men det ble jo i 2000, budsjettet for 2014 så ble det jo en enighet om akkurat det. Og det var fordi at det var flertall i Stortinget for at det var ikke noe diskutering. Men det ikke greit at vi som ferdige å studere gir litt da, for at studentene skal få... Men det som skjer at dette kan jo forsterke ulikhet, fordi det som når du har en sånn situasjon at når du ferdig student da, skal begynne tar opp lån, så er det de som da sitter og har bolig, sitter med sikkerhet, har god forhandlingskort på håndene, kan gå til bankene, og da kan de veksle inn studielånet sitt og få enda lavere rente på det. Er du ikke i den situasjonen, så må du ta til takke da, med statens, ta til takke med i gåsøgne, statens lån, som da blir dyrere, hvilket forsterker ulikheter. Jeg mener at på sikt så skal studielånsrenta være lavere enn det du får i det kommersielle takk markedet. Takk til Marianne Åsen, og takk til Bjørn Haugstad.